Ja, Harald. Vi er ute på tur her. På vei fra... Det er jo i år 200 år siden to studenter og en reinjeger dro på en ekspedisjon inn i et ukjent sted i Norge. Vi er litt etter skjema her, men da er vi toppen i sikte i hvert fall. Det var da det området som vi i dag kaller Jotunheimen. Området var jo ikke kartlagt. Det var jo ikke vanlig å gå på toppturer den gangen. I dag er det jo en selvfølge. Det som var viktig var at de beskrev dette her i etterkant. Det var jo noe av det viktigste med turen, var å lage bilder. Ja. Disse bildene er ikke ukjente. De er mye brukt i historien om fotorisme, fjellsport, kunst, altså malekunst, nasjonaldramatikk. Men alt dette fantes ikke i 1820. Som vitenskapsfolk så var det så her ute etter å lage egentlig helt nøyaktige bilder. Ja. Nøyaktige tegnede prospekter, kalte de det den gangen. På den tida, 1820-tallet, da ble også fotografiet oppfunnet. Så her er altså det berømte Hurungpanoramaet som har blitt stående etter den turen, og som er et veldig viktig gjennombrudd for fjellbilder i Norge. Sne og isbedekte alper i Indre Sogn, på grensen av Akershus stift, fra en topp i Koldedalen den 14. juli 1820. Det er en helt overliggende titel. Og den er jo et oppspill til nettopp at vi skal gå og fotografere snø- og isbedekte alper i 2020. Hvis vi drar opp der på nøyaktig samme dato, nøyaktig 200 år etterpå, og finner det nøyaktige stedet Balthasar Mathias Keilung sto på når han tegnet, så kan vi vise at dette her er fotografi med blyant og akvarellfarger. Så skal vi slak i 15 mm, og så er det 200 meter rett opp. Ja. Nå ser du at det kan være hensikt til å gå lenger til høyre, tror jeg. Nei. Det var vel så nært vi kom, det. Det er jo en topp der. Han var jo 1821, år 22, da var han i Norge. Vi vil gjøre dette så nøyaktig som mulig i deres ånd. Refotografere det for å se om noe som har skjedd. Og ikke minst for å markere at disse 200 årene er ikke bare 200 tomme år. Det er 200 år hvor det virkelig har skjedd noe. Så det er blitt en slags mani for oss også, ja, ja. Å dra opp der og få et helt sånn konkret forhold til det stedet der. Vi har kommet så langt vi kan komme her innendørs her. Ja.